Riktig god ettermiddag og velkommen til en ny halvtime sammen med oss her på TV 2 Nyhetskanalen. Den kommer litt kjapt. La oss gå på overskriftene våre nå. Ja, da vet vi litt mer om hva slags halloweenvær vi har i vente utover kvelden. Nå skal vi ha sport, Simon. Der var du. Det stemmer, vi skal ha sport. Hva skal skje videre i retten nå, Mats? Nei, unnskyld. Magnus. Ja, det... Erling Braut Haaland kom inn som innbytter mot Genk, er første tenåring i historien unnskyld, med mål i sine fem første Champions League-kamper. Ny skåringsrekord av Lionel Messi. Og Pittsburgh Penguins lå under med tre mål i siste periode på hjemmebane, men vant. Så har vi en rektor, og så har vi en fra Dysleksiforbundet. Nå skal vi ha sport, Simon, og hva skjer hos deg? Du, det som skjer hos meg, det er at Stig Inge Bjørneby, han gir seg som sportslig leder. Hva kan du fortelle oss mer om det som skjer? Spider-cam, spider-cam. Ja, denne fredagen er blant de største utfartsdagene i året. Fredagen før påske, palme lørdag. Der var vi. Vente litt. Du får ta den, du. Nei, jeg kan ikke ta den nå. Jeg kan ikke gå inn og... Ja, det...